Ja, det lurer jeg egentlig også litt på. Sirkel K? Det sånn, det på litt engelsk. Circle K? Circle K. Hva det, en sinnvøring som Circle K da? Skal ned på Circle, eller skal ned på K'en i Nashville? Circle K? Morgan Cain sin ranch heter Circle. Og det er cowboy da, så kanskje det blir ranchen. Ta en tunne på ranchen og ta en burger.